Ja, velkommen til et heseblesende Berksø TV. Her er vi da i Notodden, eller på Notodden, som enkelt også vil hevde. Her er gutta våre og trent en skikkelig harde tirsdagsøkt for å komme i form til haustsesongen, og nå skal vi se hva flere av de sa. Flotte forhold, nydelig stadion. Vi bor tett opp med her, så det er bare 3-4 minutter gå avstand. Første inntrykk er helt supert. Nå er det testing og finpussing av form. Hvordan ser det ut? Nei, det verste er undergjort nå. Nei, altså vi har hatt nå en del tester, og det ser veldig bra ut med en del. Og så er det noe som må jobbe litt, også. Men veldig, veldig positivt det som vi ser hittil. Det verste er undergjort med VK nå, så jeg tror gutta er happy med det. Hva er det å se frem til resten av VK? Nei, vi skal trene ganske hardt inn i VK, men vi har fokus på det meste skal skje med ball, og vi skal jobbe inn en del nye ting sikkert, så vi skal se igjen i høst, håper jeg. Vi har en del utfordringer nå, i og med det vi mister en del spillere, så det er litt nye ting som vi skal jobbe med nå resten av VK. Så det håper jeg at vi skal få se igjen nå utover i sesongen også. Her har vi vår nye kaptein, det er veldig lov å si. Gratulerer med det, Daniel. Hva tenker du om den første økta vi har hatt nå? Jo, alt grei under kjøring. Vi har testet oss litt, sett hvor vi ligger an et sommer. Og hvordan synes du da gjengen ser ut? Jo, det er godkjent. Nei, jeg var tøff. Rolig med litt testing og litt sånn, og så hard kondistrening. Så det var hard begynnelse, men det er godt. Nå er vi ferdig med det. Hard. Veldig hard, men en god start på en bra veke. Hva var verst i dag? Kondisjonstesten. Gjøretesten, uten tvil. Men du er frisk og rask, så det var vel ikke noe problem for deg? Ja, jeg holdt oppe formen over sommeren og jobbet hardt, så ja, formen er der. Og du ser frem til denne veka her? Ja, jeg ser frem til den. Det blir en kjekke veke med gutta og mye bra trening, så det er bra. Det var en god økt, mange tester. Artig å prøve litt forskjellig. Hvordan føler du deg? Nei, jeg føler at formen er bra. Så det er gode greier. Ja, det er egentlig andre økt, men første skikkelige. Ja. Men ja, vi skulle nå vel få oss et repende veke nå, så det er godt å få starta med en test og ikke avslutte med en da. Ja, nå er det bare kos igjen og få litt trelok, så litt fart i beina, så blir det bra dette her. Du selv, og du heldig ut til siste pip uansett. Ja da, det gikk rett i dag. For du gjør ikke annet enn å gå på fjell og sånt, du? Jeg har blitt litt der i sommer, ja. Synes du fasilitetene og alt sånt ellers så? Det ser veldig bra ut. Vi har blitt tatt godt imot her, til Notodden, og banen er fin, stadion og hotellet. Så det blir bra. Ikke minst av Jonny Pettersen som ja. Står bak dette her. Skryt i han. Han har gjort en god jobb der. Jonny, hvor glad er du for å få Berksø hit? Jeg er stolt. Jeg synes det er kjempemoro. Liksom, jeg har nå bodd i Notodden i 32 år, Thomas. Og så liksom, når Berksø tok kontakt og spørte å komme hit, og Notodden fotball sa ja med en gang, så var det kjempemoro for meg da. Og så for oss i Notodden som samfunn, så er det også viktig at vi greier å få fram de kvalitetene som dette samfunnet har da. Så jeg gleder meg veldig til kampen på fredag. De lurer på, jeg er ikke sikker på hvilken type drakt de skal ha, men kanskje skal stille en med rødt, hvitt og blått. For da har Erik da alle fargene, så det hadde vært litt kult. Altså, jeg må alltid huske på at Berksø er klubben i mitt hjerte, og Berksø følger med hver gang jeg spiller kamp, og selv om jeg bor der nede så mange år. Eneste problem er, jeg kjenner bedre besteforeldre til de som spiller, eller jeg kjenner foreldre. Så dette her er kjempemoro for meg. Ja. Hva er rollen din i Notodden? Jeg er leder av Notodden idrettsråd, og så er jeg aktiv inne i Notodden fotball, der jeg per i dag er leder av valgkomiteen, og tidligere var både trener og i distrikter, og trent både tredje divisjonsklubber og aldersbestemt og dameklubber, så jeg liksom har vært veldig aktiv i fotballen i hele min tid i Notodden. Du var med å starte hele greia. Ja, det er litt feil å si at jeg som startet det, men jeg var i 1999, så var det en stor jobb for å slå sammen Heddal og Snøgg. Og det ble vedtatt da at på forskjellige typer årsmøter, og det var stort sett jeg som var dirigent på
de årsmøtene. Og så var jeg sammen, men det var noen som het Surili og Trond Henning Hansen, som var de to store mennene som startet Notodden fotball. Surili flyttet til Oslo, og Trond Henning, han er fortsatt aktiv i Notodden fotball. Hva er ditt beste Berksøy-minne fra den tiden du var her? Det var nok når jeg var med klubben til Sverre, og vi rykket opp i det som i dag er Obos-ligaen. Og det største minnet er nok når at vi kjørte forbi Hødvold, og disse gode gamle Berksøy-spillerne sa «Åh, se her, tredje divisjonsarena!» Og den mottagelsen som var ute i Våger var bare formidabel. Og jeg ønsker alle spillere alltid hatt det som motivasjon i trent lag, at de skal få oppleve den samme følelsen som i hvert fall jeg hadde når det skjedde, for det var enormt.